الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله Den hellige profeten, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, har sagt, og nærmeste mening er, den som daglig leser tusen salat al-Nabi, han vil ikke dø før han har sett sin plass i Jannah. Sallu al-Habib, sallallahu ta'ala ala Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam. Dagens tema er veldig interessant. Fordi nå til dags blir det ofte snakket om hvem som er heldig. Hver enkelt menneske har i hodet sitt dannet et bilde. Man har en formel på hvem som er heldig. Noen tror at den med masse penger er heldig. Noen tenker at en som har stor business, en som eier store fabrikker, har flere biler, han er heldig. Noen tror at en med mye makt, en som kan gi ordre og ordre hans blir hørt, han er heldig. Folk er opptatt av status, så folk tenker at en med høy status, en med mange følgere er heldig. Ungdommene nå til dags er opptatt av sport, så de tenker at en idrettsutøver som har klart å oppnå suksess i sportsverden er veldig heldig. Så det er slik at mennesker danner seg et bilde på hvem som er heldig. Man setter seg mål og mener at den som har oppnådd det målet er heldig. Når skal jeg klare å oppnå det målet? Når skal jeg bli som han? I dagens korte foredrag skal vi prøve å forstå hvem som er virkelig de heldige. Men først la oss også bare gjøre noen intensjoner. For at den hellige profeten sallallahu ta'ala alaihi wa sallam har sagt «Niyatul mu'mini khayrun min amali». En troendes intensjon er bedre enn hans handling. Så vi gjør intensjon for at vi skal lytte til dagens bjørn for å tilfredsstille Allah azza wa jal og for å tilegne oss religiøs kunnskap. Vi skal prøve å huske på det som blir sagt og handle deretter, og prøve å videreformidle det til andre, insha Allah azza wa jal. Så ja, hvem er det som er virkelig de heldige? Jeg og du skal prøve å forstå hvem som er de heldige, men da må man først prøve å forstå hvem som er de virkelig heldige. Det er først da man kan bli som dem, ikke sant? Så i dag skal jeg fortelle dere om de heldige som har blitt erklært av Allah azza wa jal i den hellige Koranen, og av profeten sallallahu alaihi wasallam i ahadis, som de heldige, som de vellykkede og suksessfulle. Fordi se, den som har skapt denne verden, det er jo han som skal fortelle oss hvem som er de heldige, hvem som er de suksessfulle og de vellykkede. Så i lys av den hellige Koranen og ahadis skal vi prøve å forstå det. Og det som er gøy, er at de heldige vi skal snakke om i dag, både jeg og dere, vi alle kan bli blant dem. Det er ikke sånn at man må være millionær for å bli blant de heldige. Nei, vi alle kan bli blant de heldige. Hva vi må gjøre for å bli blant dem, det er det vi skal prøve å forstå. La oss først høre en hadis. En dag sa den hellige profeten sallallahu ta'ala alaihi wasallam til sine følgesvenner, til sahaba ikram. Vet dere hva dere og deres rikdom og familie og deres gjerninger er eksempel på? Følgesvennene svarte, Allah azza wa jal og hans rasul sallallahu alaihi wasallam vet bedre. Da sa den hellige profeten, sallallahu alaihi wasallam, du, din familie, din rikdom og dine gjerninger er eksempel på den personen som hadde tre brødre. Og når døden hans nærmer seg, og han ligger på dødsleie, så tilkaller han alle tre brødrene og sier til den ene, du ser tilstanden min, fortell meg hva du kan gjøre for meg. Han svarer, det jeg kan gjøre for deg, er at jeg for øyeblikket kan ta vare på deg, jeg kan bo med deg, jeg kan hjelpe deg med å dekke dine behov og hjelpe deg med nødvendige ting. Og når du dør, så kan jeg gi deg rosel, rituell vask, jeg kan gi deg liksvøp, og jeg kan sammen med andre bære kisten din til gravplassen. Jeg vil gravlegge deg, og etter å ha kommet tilbake, når folk spør om deg, vil jeg snakke godt om deg. Den hellige profeten, sallallahu alaihi wa sallam, sa, denne broren er i realiteten hans familie. Etter å ha sagt det, spurte den hellige profeten, sallallahu alaihi wa sallam, følgesvennene, hva synes du om denne broren? De svarte, vi ser ingen godhet i han. Så skal den personen si til sin andre bror, du ser også tilstanden min. Hva skal du gjøre for meg? Han vil svare, jeg vil være med deg, jeg vil støtte deg så lenge du lever. Men med en gang du dør, med en gang du forlater denne verden, så vil våre veier skilles. Fordi du vil gå i graven din, og jeg vil bli værende i denne verden. Profeten, sallallahu alaihi wasallam, spurte følgesvennene, hva tenker dere om denne broren? De svarte, ja, Rasulallah, sallallahu alaihi wasallam, vi synes ikke noe godt om han heller. Den hellige profeten, sallallahu alaihi wasallam, sier, det er i realiteten hans rikdom. Etter det vil denne personen spørre sin tredje bror. Uten tvil, du ser også tilstanden min, og du har hørt svaret til min familie og min rikdom. Fortell meg hva du kan gjøre for meg. Han vil trøste han og si, min bror,
Jeg vil være med deg i graven din og beskytte deg fra skrekken. Og når dagen for regnskap kommer, og dine gjerninger vil bli veid, vil jeg sette meg i vektskålen og gjøre den siden med gode og fromme gjerninger tung. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa, denne broren er i realiteten hans fromme gjerninger, og spurte følgesvennene, hva syns du om denne broren? Følgesvennene svarte, det er jo en helt fantastisk venn. Han vil jo til og med bli med i graven etter døden, skape lys i graven, og han vil også trøste. Han vil være til hjelp på dommedagen også. Det er jo den beste broren. Den hellige profeten sallallahu alaihi wasallam sa, og det er dette som er realiteten. Kjære lyttere, i dag så er det to ting som tillegger stor betydning. Det blir gitt stor betydning til to ting, familie og rikdom. Man gjør alt for å tilfredsstille familien. Man ofrer sønn for at familien skal ha det bra. Noen jobber dobbelt. Det er ikke nok med én jobb. Man godtar flere problemer og vanskeligheter kun for familiens skyld. Man gjør alt for å fikse framtiden til familien. Man prioriterer familiens framtid framfor sin egen. Og den familien man gjør alt dette for, de skal kun følge deg til gravplassen. Og det andre man er så veldig glad i her i livet, det er rikdom. Man passer så godt på rikdommen sin. Man er så redd for å tape penger. Man er så redd for å tape formuen sin. Man offrer sønn for rikdommen sin også. Og noen uheldigvis, de har ikke lenger respekt for halal og haram. De klarer ikke å skille mellom halal og haram på grunn av den rikdommen. Den rikdommen som man tjener ved å lure folk. Mange, de forlater sin familie. De forlater foreldrene sine. De forlater landet de bor i. De flytter til et annet land. Kun for rikdom, fordi der tjener man bedre. Og den rikdommen, den vil kun være med til en dør. Har dere noen gang sett noen som har tatt med seg eiendommen sin i graven? Dere har aldri sett det. Det er ingen som har tatt med bankkortet engang. Det er ikke mye plass man skal ha for å ta med bankkortet. Men nei, det er ingen som tar med seg rikdommen sin i graven. Husk, det å oppdra familien og barna og dekke deres nødvendige behov, det må man gjøre. Ikke misforstå det jeg sier. Det er ikke noe feil i det. Islam sier ikke til oss at vi ikke skal jobbe. Islam sier ikke at vi ikke skal forsørge vår familie. Men tjen halal, innhent din rikdom på en ærlig og redelig måte. Da vil du både få, og forsøk familien, da vil du både få sawab for å tjene penger, og for å forsørge familien din. Prøv å forstå det jeg sier. At man glemmer Allah azza wa jal på grunn av kjærligheten til familien og barna. At man blir helt gæren etter å bare tjene penger. Folk, det er bare penger, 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 og man glemmer det som egentlig er meningen med livet. Å dekke behov er én ting, men å tjene mye mer enn nødvendig, det er ikke bare dårlig, men det kan også være årsak til at man ikke får goder i neste liv, altså livet etter døden. I den hellige Koranen, Juz 27, Surah Hadid, vers nummer 20, blir det sagt, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahvun wa zinatun wa tafakharun baynakum. وَتَكَاثُرٌ فِي الْأَنْوَالِ وَالْأَوْلَادِ Og tema i verset er, du bør vite at verdslig livet er ingenting, men en lek og en fornøyelse, og pryd, og deres skryt imellom dere, og det ønsket om å overgå hverandre i formue og avkom. Og i siste del av samme verset blir det sagt, وَمَا الْحَيَاتُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَعُ الْغُرُورِ Og tema i verset er, og det verdslig livet er ingenting, men varer av bedrag. Det er kun lureri. Kjære tilskuere av sosiale medier. Det vi vet er at ens barn, familie og rikdom kun er til ens hjelp i denne verden. Når man dør, så senker dine nære og kjære deg selv ned i graven din og heller tonnevis med jord over deg. Mens ens fromme gjerninger vil komme til stor nytte i graven. Ens fromme gjerninger vil ikke la deg være alene i graven. Så en smart person bør heller fokusere på å øke sine fromme gjerninger og gjøre gode handlinger i stedet for å være grådig etter rikdom. Fordi gode og fromme gjerninger har veldig mange fordeler. For eksempel ved velsignelser fra gode gjerninger vil en oppnå Allahs glede. Ved velsignelser fra gode gjerninger vil man få evige gode fra Jannah, fra paradiset. Ved velsignelser fra gode gjerninger vil en slippe pinelsen i graven. Gode gjerninger er årsaken til at ens synder blir tilgitt. På grunn av gode gjerninger vil Allah azza wa jal gi goder i både denne verden og i akhira. Gode gjerninger vil vise seg å være hjelpsomme når en skal krysse broen på Sira. Gode gjerninger vil bli årsaken til at en entrer paradiset. Så kjære lyttere, still dere selv et spørsmål nå. Hvem er det som egentlig er heldig? Hvem er det som er heldig i realiteten? En som er fra en stor og kjent familie, en stor slekt, en med masse penger,
eller en som dør med overflod av gode gjerninger og tar med seg disse i graven. Hver eneste oppegående person vil si at den med gode gjerninger er den heldige. Den med gode gjerninger er den heldige. Hvem som er heldig i realiteten, og hvem er det som kommer til å oppnå suksess i realiteten, la oss høre to vers fra den hellige Koranen for å vite om det. Allah azza wa jalla sier i den hellige Koranen, Juz 4, Surah An-Nisa, vers nummer 13. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم وتيمه يبقى شعر وقدن سمع اللي يدمت الله عز وجل وقدن رسول صلى الله عليه وسلم سنة بيودتي الله عز وجل سويل الله عز وجل انتر دن الجنانة ات under dem renner kanaler de vil alltid oppholde seg i dem. Og akkurat dette er den store suksessen. Og et annet sted i Koranen blir det sagt, dette her er i Juz 4, Sura Al-Imran, vers nummer 185. فَمَنْ زُحْزِهَا عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاز. Og temaet i verset er, så den som ble reddet fra ilden, flammene, altså ble reddet fra flammene, og ble entret i Jannah, så den har oppnådd suksessen. Så kjære tilskuere av sosiale medier, i realiteten er den som blir reddet av helvete som er heldig. Det er det som er ekte suksess. Han som entrer paradiset er den som er heldig. I realiteten er den personen heldig som har sin iman i behold når en forlater denne verden. Vi bør også bekymre oss for vår iman, vår tro, at vi har vår iman i behold når vi dør. Husk, dårlige gjerninger, syndefulle gjerninger, det kan forårsake til at ens slutt i denne verden blir på en veldig dårlig måte. Så derfor bør en Derfor bør vi unngå å gjøre dårlige og syndefulle handlinger, og bli fast bestemt på å gjøre gode og fromme gjerninger, og jobbe hardt for det, slik at vi også kan bli blant de heldige, for de heldige er de som forbereder seg til døden, før døden inntreffer. De heldige er jo de Allah azza wa jalla er fornøyd med. De heldige er de som kommer til å gjenkjenne igjen den hellige profeten sallallahu alaihi wasallam i graven. Heldige er de som kommer til å få sitt handlingsregister i sitt høyre hånd. Heldige er de som kommer til å få paradisets velsignelser. Og hvordan er situasjonen i dag? Folk har så mange verdslige velsignelser, men i graven venter flammene. Fortell meg, er en slik person heldig? Vi skal ha den beste senga for å få søvn. Vi er så bekymret og omtenksom angående søvn som kun er for noen timer. Jeg sier ikke at det er en galt å ha en bra seng. Men hva med graven, hvor vi skal bli lagt og ligge der helt alene? Hvorfor er vi ikke bekymret for det? Tenker vi ikke på det? Allah azza wa jalla sier jo at den som ble reddet fra ilden og ble entret i Jannah, oppnådde suksessen. Forestill dere dommens dag. Sola skal være veldig nære, og det skal steke. På grunn av tørste vil tungene henge ut av munnen, og folk vil drukne i sin egen svette. Og der vil det bli gjort kunngjøring om at den og den og den kan entre Jannah, kan entre paradiset. Tenk hvilken grad av hellighet det er. Hvor suksessfulle de folka er, har dere noen gang tenkt? At på dommens dag, når det blir gjort kunngjøring av folk som skal entre Jannah, at jeg også blir utnevnt der. Har vi noen gang tenkt på det? Måtte Allah azzawajal gjøre oss blant de utnevnte. Amin. Måtte Allah azzawajal gi oss tawfiq til å lære noe fra dagens bian og handle deretter. Måtte vi bli blant de hellige som Allah azzawajal er fornøyd med. Måtte vi bli blant de hellige som mottar handlingsregisteret i vårt høyre hånd. Måtte vi bli blant de hellige som entrer paradiset. Men hva må vi gjøre for det? Vi må gjøre gode handlinger for det. Vi må jobbe hardt for det. Vi kan ikke ligge på latsiden. Omtrent halve ramadan er over. Hvor mange gode gjerninger har jeg og du utført? Hvor mange timer har vi ikke sløst bort i forsømmelighet? Det er fortsatt tid, det er fortsatt mulighet. Det er fortsatt noen dager innen ramadan. Og i ramadan blir jo hver eneste god handling ganget med 70. Det er jo en bonusmåned. Vi må utnytte den tiden her. Ikke bare i ramadan. Vi skal gjøre gode gjerninger hele året rundt. Vi skal be alle våre bønn. Vi skal ikke miste en eneste bønn, be alle fem daglige bønn på tide. Vi skal faste alle dagene i ramadan. Vi skal ikke lyve, vi skal ikke baksnakke, vi skal ikke såre andre, vi skal ikke lure andre. Inshallah azza wa jal. Og det er akkurat det Da'at-Islami ønsker. At vi skal bli fromme, og vi skal bli beskyttet fra helvete. At vi skal entre i Jannah. Det er det Da'at-Islami ønsker. Måtte Allah azza wa jal gi et langt liv med god helse til min sheikh, Amir Ahle Sunnat, Morana Muhammad Ilyas Attar Qadri Rezvi, Damat Barakatum Alia, som har gitt oss det fantastiske miljøet av Da'at-Islami. Det er ikke uten grunn brødre skryter av Da'at-Islami. Da'at-Islami har endret mange liv. Den har ikke bare endret liv, den har reddet mange liv.
Bli en aktiv del av Da'at Islami. Inshallah, korona er snart over, og da vil ting bli normalt igjen. Våre ukentlige forsamlinger vil starte igjen, som vanlig på torsdager 18.30 i Fisaundina på Haugerud, for alle islamske brødre. Men inntil videre så er vi på sosiale medier. Lik Facebook-siden til Da'at Islami Norway, og se på de videoene som blir lagt ut der. Det vil inshallah gi dere en tankesett for å utføre gode handlinger, og for å beskytte oss fra dårlige og syndefulle handlinger. Man trenger et godt miljø for å gjøre gode handlinger. Det er lettere å gjøre gode handlinger når man har et godt miljø, og det gode miljøet får du i Da'at Islami. Måtte Allah azza wa jall gi oss tawfiq til å lære noe fra dagens bian, og handle deretter. Amin. Bi jahin nabil amin. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Sallu alil habib. Sallallahu ta'ala ala Muhammad. Sallallahu alaihi wa sallam.